Romsdals bystykke skal lage en sak om Himmel DX. I den sammenheng så er vi på jakt etter en student som er bosatt utenfor Molde, for eksempel Kristiansund eller andre plasser. Hovedpoenget er at vi er på jakt etter en student som følger kurset via Himmel DX og video. Og i den sammenheng så ønsker RB-journalist Solveig Landsvik å få tak i en sånn student for å få en kort, et kort intervju, både for å få ris og ros. Ta gjerne kontakt med Solveig direkte på følgende telefonnummer eller direkte på Facebook. Det her er det som står på Facebook-gruppa vår, som, på Matundre Facebook-gruppa, som Solveig har lagt ut. Der kan dere ta direkte kontakt med Solveig via Facebook hvis dere foretrekker det. Så da håper jeg at noen kan synes det er interessant, så blir det en artig og spennende sak i bystykka om Himmel DX.